Hvor mange ganger har ikke du prøvd å steke en biff, og så blir den litt råere eller litt mer stekt enn det du hadde tenkt? Velkommen til programmet. Så det er sånn det er. I dag så skal altså jeg lære deg hvordan du steker den perfekte biff. Og da trenger du biff. Smør, stekepanne. Hvis du ikke har stekepanne tilgjengelig, så fortvil ikke. Det finnes mange gode alternativer. Du kan finne et varmt sted å steke biffen. Du kan spise noe annet eksklusivt. Men det beste er nok kanskje å steke biffen med noe annet varmt du har i huset. Og har du ikke strykejern, ja, da har du helt sikkert en nabo som har det. Min gode nabo! Hei! Du, det er så slik at jeg driver og steker den perfekte biff, og så mangler jeg stekepanne. Jeg kunne ikke lånt til strykejern. Når du steker biff på strykejernet, så er det et par ting du må passe på. Du må ikke stryke skjortene samtidig som du steker biff. Du må ikke svare med strykejernet når telefonen ringer. Hallo, ja! Og man må heller ikke glemme seg bort og gjøre noe helt annet mens man steker biff. Mail fra den nigerianske statslotteri. Og så har jeg vunnet! Og alt det trenger å gjøre er å skrive ned visakortnummeret mitt, pinnkoden og fødselsnummer. Du får godt være sant. Har du først blitt lurt av en nigeriansk svindelmail, da foreslår jeg at du ikke drar til Nigeria. Og prøver å få tilbake pengene dine. Unnskyld. Jeg har lagt mange nyheter langt med statlåter og alle gammel nyheter. Statlåter og dander. Jeg har lagt mange nyheter. Og når du først er i Nigeria og har blitt lurt, så finnes det mange muligheter. Du kan for eksempel starte ditt eget nigerianske statslotteri. Win a million. Eller du kan rett og slett bare danse bort pengebekymringene dine. Og når du først danser bort alle pengebekymringene dine, det er vanskelig ord det der, så er det bare én ting du må huske på. Faen, stryk gjerne. Har du først glemt å skru av stryk gjerne fordi du danser hele natta, ja, da gjelder det å ringe brannvesenet så fort som mulig. Det er telefonen min da. Oi, sant. Mistet telefonen under vild dansing. Et typisk problem. Min gode nabo! Du, det har seg slik at jeg mistet telefonen min under heftig dansing i Nigeria, og nå er det kraftig røykutvikling hjemme. Og du er jo ikke akkurat kjent fra venner, så du trenger jo kanskje ikke telefon. Kan jeg få låne din? Når du har lånt telefonen av naboen din for å ta en viktig samtale, så er det ganske mye å passe på. Du må for eksempel ikke ringe en onkel i Australia. Hei, onkel Svein Jakob! Gjett hvem som skal snakke med deg et par timer! Ringe en sextelefon. Hei, baby. Gjett hvem som skal snakke med deg et par timer. Nei, ferdig. Og du bør i alle fall ikke svare. Hvis naboen sin telefon ringer, og det er noen fra Nigeria som spør om du vil gifte deg med en veldig rik prinsesse der nede. Kaba! Arriba galamagana prinsess! Aga hem! Og hvis du har blitt lurt igjen, så er nok det beste å snakke med Menneskerettskommisjonen i Bern. Menneskerettskommisjonen i Bergen finnes ikke. Den ligger i Hage. Det finnes mange eksempler på stedsnavn som forvirrer. I Norge så har man for eksempel Kristiansand og Kristiansund, og i Lofoten, ei Lofoten, en øde ø i Lofoten, Voss, Moss, Bagdefoss, Hønefoss, Venkefoss, The Boss, Bruce, Springsteen, for å nevne noen. Er man først i feil by uten å ha noe å gjøre, og samtidig ha naboens mobiltelefon, er det lett å kjede seg. Dette kalles å se gjennom naboens mobilbilder for å se om han har noen gøye bilder. Synd og rommet. Og har du funnet et gøyalt bilde av naboen på telefonen hans, så må du for aldri ikke legge det ut på Facebook. Facebook er et sosialt nettverk der brukerne kommuniserer med hverandre og oppretter brukerprofiler og lager egne grupper. Brukeravtaler som du ikke leste da du ble medlem gir Facebook retten til å bruke bildene dine i verste fall reklamere for noe du ikke står innenfor, som for eksempel Viagra eller penisforlengelse. Men fortvil ikke, du kan alltid klage inn reklamen til Menneskerettsdomstol i Bergen. Unnskyld, jeg mente Haag, disse to byene er veldig lett å forveksle. Nei, faen, stryk gjerne! Helt er borte. Og har huset ditt brent ned? Ja, da har du sikkert en nabo du kan bo hos.
Min gode nabo, jeg har ikke slik et hus som heter Brentnes, og jeg må sove her. Du kan ta gulvet, jeg kan ta sengen. Takk skal du ha. Nei. Hvorfor ikke? Og det der. Blir vi gode venner igjen hvis jeg gir deg noe godt å spise? Ja. Bra! Jeg håper du liker biffen din godt stekt. Sånn. Det viktigste med å steke en biff er altså at du må se an hvem som skal spise biffen. Ikke alle liker den blodige Homer. Vi ses!